Sånn, ja. Er det pusseband? Oi, det noen flekk her. Sånn, var den fin. Ja, så er det tørke støv ut opp et stuebord. Sånn. Ja, var det rent. Så var det kodene. Oppe kaffekoppen. Og så i redningene. Og ja, da var det bortover til blomsterbåta. Nå, jeg tar bordet. Jeg er jo devet i blomsten allerede i neste uke. Sånn, så er det vår støvsuge da. Den, så, oi, der var slangen. Sånn. Oi, her er det noen som er skikkelig. Ja, hør du, Ami! Gærlig! Hva er dette for noe da? Jeg prøver igjen. Nei, andre siden. Hva gjør jeg nå da? Hei, naboen! Hei! Du! Kan! Du! Ja, du kommer. Hva er det som er gærent? Det er støvsugeren. Bare se her om et. Du må da bruke huden, mann! La meg prøve igjen. Sånn. Ok. Nei, det er jo like heits. Hvis ikke det funker, så sjekker jeg her. Nei, uff, her lukter det fysj! Nei, men det er jo to høl her, akkurat sånn på kjerringa mi! Sånn! Prøv igjen, Pat! Greit! Oi, jeg skal tørke ut for deg! Sånn! Nei, du! Oi! Au! Hei! Slutt å slå! Ja, det var kanskje dumt til meg. Nei, jeg vet hva vi kan gjøre med teppet ditt. Vi slår det ihjel! Oi, god idé! Jeg skal være ryddig som en skrot her. Ei, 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 pst! Ja, så får jeg bare flytte bordet. Ja, sånn, så bare det her, og ja, det sitter jo, den jo! Å, fank, er det skapet? Jeg så drar det, mann! Det er jo det, jeg gjør det jo, Pat! Ja! Efter det, det går ikke. Vi løfter. Ja, jeg vet da! Sånn. Nei, men nå står vi begge her, jo! Altså, da må jeg gå bort hit, da. Nei, dette går jo ikke, dette her, ja. Jeg har en bedre idé. Jeg bare legger noen bøker under her, så får vi den nok vekk. Fint! Da setter jeg denne haven her. Dra! Og dra! Ha! Dra! Ha! Vent da litt! Vi sveser den opp! God idé! Sånn, jeg har festet til døra om taket her. Sveiv opp! Greit, kamerat! Sånn, så er det bare å rulle denne pølse med lumpa her rett ut. Eller rett inn her. Ja, sånn. Ja. Men sånn! Nok om dette i fordømmende! Ja, vi kan ikke gå ut den veien i hvert fall. Men jeg har en plan B. Kom da, Pette! Ja vel da! Ok, sånn. Er du klar, Røppe? Ja da! Ok. Gjør! Ta teppet! Fint! Sånn. Ok, kast! Ok, da. Ligg stille! Nei! Ok, kast! Kom igjen da, ligg stille! Nei! Ok, kast! Nå ligger du stille! Nei! Nei, jeg har det! Da er det tok! Ja! Oi, sånn! Ta det på rumpet! Få med seg fra da! Sånn! Jeg gjør heller sånn i stedet, ja. Dø! Teppe! Dø! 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 Teppe! Dø! Kom igjen, bli ferdig da! Sånn! Dø! Dø! Nå skal du dø ditt! Fordømmer at det er teppe! Ja, bli ferdig da, borte da. Ferdig. Jeg setter deg opp først. Her kommer teppet. Her kommer teppet.
kaste han bolten! Du, du sikker på at du vil dette her, da? Ja, da. Den gikk rett i egghuet mitt, den. Forstår man det? Ikke ødelegg døra, da! Ja, jeg får bare legge ut pølsa her. Det lumpa her. Bare kutt den i vei! Ok! Hei, nei, vent ikke! Gjør det snå! Ja, du satte litt for sent. Se på dette grisen! Nei, du ikke... Ja, beklager det der, da. Hva gjør vi nå? Vent litt! Jeg har en idé. Pet, hvor skal du? Sånn. Ha, ja. Heller spritt nummer her. Sånn, ja, sånn. Ja. Ja. Nå ser det ikke ut i det hele tatt, jo. Hei, jeg legger på lommetørklet mitt. Sånn. Nei. Ja, det var kanskje litt for lite, det. Sånn. Nei, dette er blitt tull. Nei, hva har du tenkt da? Jeg klipper den en stund. Nei, du. Hei, hei. Nei, det fungerer ikke det heller, jo. Vent litt. Ok, jeg skal bare hente noe her. Sånn. Ok, sånn. Sånn, og så bare bakke det her. Flott gjort, kamerat. La oss ta hånd på det da, nabo. Sjå hei! Dette her var jo fint da. Ja, nå må ikke gjestene snuble over her da. Ja, det kan jo bli et problem.